ønsket deg i flere år, min sønn. Nå har du tilgang til å gå ut og se verden hver juledag. God jul! Wow! Det så ut som du husket noe. Ja, jeg husket når jeg fikk tatueringen. Du var en sånn kledd som julenisse, som kalte meg sin sønn. Kan jeg få se den? Ja. Wow, den var fin. Takk. Oi, jeg får gå og ta den. Ja. Se hva vi har fått fra barnehagen. Pepperkaker. Oi. Vi har lagt det selv. Så fin. Åh, de er så søte. Prosa! Ja, mester! Vi må forte oss og få moren til å gi han den drinken! Alt er ordentlig, så hun gir vel drinken i kveld. Ja, men da blir jeg virkelig på grunn av den søte lille sonne kommer til å ødelegge alt. Ja, de er virkelig søte sammen. Hva sa du? Jeg sa at de er ikke noe søte. De kommer til å ødelegge alt. Grønn te til deg. Jeg sitter sliten etter en lang dag. Tusen takk. Smakker og smaker godt. Ja, litt kjempegodt. Hos deg. Sovet godt etter teen. God natt. Sov godt.